Velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin, og i dag så er jeg tilbake med Zoon, den serien som jeg legger ut på onsdager og på lørdager klokka 3, så jeg håper du vet det nå og er oppdatert. Som du sikkert ser så er jeg i Zoon sentrum. Siden de fleste på Zoon bor jo spredd utover verden her, så da kaller jeg det her i sentrum, da kaller jeg det Zoon sentrum. Så jeg har egentlig bare gått litt rundt her og sett hva som har skjedd siden sist gang jeg vært der. Da kom opp en liten sånn Atosi var her, ok. Da kom opp en liten sånn handelslandsby, eller hva det heter, ny butikk åpen. Jeg er litt usikker på hva det her er, men i alle fall, de har laget noen shopper her. Kanskje de skal ta og sette opp en her også, kanskje de skal selge et eller annet, jeg vet ikke. Trull sin base der, Kaim og Search Kawai sin base borti der. De har satt opp noen store monstergreier langt oppe i skyene her, og der ser dere da. Til og med pissen her, det aktiveres en gang også. Multiguru og... skal vi se, det er faktisk Helena Varp som bor der. Spillkontoret borte der. Her, vet ikke, det er sikkert noe til Mathias. Så er det en stor rose her. Den mener vi bygd på den 18-time-streamen vi hadde. Skal vi se hva den her vi bygd. Jeg mener, hva det? Ja, det var en rose som vi bygd. Huset mitt. Kattegryp. Ditt og datten. De har kontroll. Og her. Der er posthuset til Midtskapten. Kanskje jeg skal se om jeg har fått noen post der også. Skal vi se da, du klarte nesten i alle fall. Du mangler en teknisk sett, så mangler du faktisk tre. Ok, skal vi se hva mangler vi av. Vi har Truls, Jottersen, Noravin, Kjøtskavai, Valde, Spillkontoret, Kattekryp, Vice Espen. Hva mangler vi da? Helena Verp mangler. Starframe mangler. Ok, jeg er litt usikker, jeg vet ikke. I don't know, jeg husker ikke. Ok, Midtskapten bor her. Her var det første huset som stod på Zoon. YBG-beslottet, herregud. Og så har Jottersen selvfølgelig gode karen, har revnet i huset som jeg tror slaget. Og så har han satt opp sitt eget hus. Skal vi se, Jottersen, det er et fint hus, er ikke det? Det er faktisk et fint hus, du har mye kreativitet. Her er det sett opp noen svært tår nå, kanskje det er Jottersen som har gjort det også. Og det er stort her også, det er digert. Jottersen har laget en diger tomt. Det er sikkert og visst. Litt farms her, og skal vi se, jeg vet hva du driver med. Oi, jeg vet hva du driver med. Soverom, hva er det for noe? Library, ok. Enchantment sikkert, og så er jeg sikkert bare en øvetasje. Hva er det oppi her da? Ok, var ikke så veldig spennende her. Ok. Oi, se her, han har jo gravd ut han. Her er lagrommet, og så går det sikkert ned til en mine selvfølgelig. Men her har han ytterst noe gravd seg ut han. Han har gravd seg ut. Skal vi se, skal han sikkert lage. Vet du, det har vært så kult at hvis han har laget en sånn liten sånn landsby. For sånne små, hva skal jeg si, sånn hobbit-landsby bare undergrunns. Det har vært dritstille. Åh, det her, og du, det her gir jo meg masse inspirasjon til masse ideer egentlig også. Men jeg har ikke akkurat sånn her da, jeg har ikke akkurat sånn her. Men det her var jo egentlig dritstille. Hva er dere der for da? Har den også en ny utvei? Har den en sånn rømningsvei, eller? Har Jottersen en sånn rømningsutvei? Det har den, vet du. Han har en sånn rømningsplan. Opp en søyla, noen slag. Skal vi se hvor er det her han da? Skal vi se... Det her... Veien til Jottersen gikk opp tårnet... til YBGB. Folkens... Jottersen... under bakken... har en hemmelig hule... opp til YBGB. Er det Jottersen som er YBGB? Siden han har en hemmelig hule som er her opp til YBGB sitt slott. Vi i YBGB dro fra Zoon for å bli snille. Vi ble snille, men noen har ødelagt hjemmet vårt. Vi skal finne den skyldige og føre ondskapen over personen. Vokt dere, for vi er tilbake. Hilsen de fryktende. YBGB. Ok, så de er tilbake, de. YBGB, de er tilbake. Nå braker jeg helvetesløs. Unnskyld for ordet, men det er som vi tønder han sier. Nå braker jeg, vet du. Nå skjer det. De er tilbake. Jeg tror ikke det gjør det sånn, jeg tror ikke han er så ondskapsfull å lage. Og er YBGB, jeg tror ikke det, altså.
I alle dager, hva skjer oppi her? Er det, har de laget en mobfarm, ikke sånn der? Har guttene laget en mobfarm? Skal vi se, jeg skal ta meg en titt. Skal vi se. Det må jeg, her var egentlig genial. Sånn. Ok. Det fungerte ikke. Det kanskje. Det skal vi komme her, vi skal opp her. Der vet du, ok. Opp, ned. Ok, men her er jo masse monster da. Hør dere her. Ah, de har laget en mobfarm, sånn da, ja. De har laget en mobfarm. Det er jo egentlig ganske kult. Det er jo ganske stille. Hva har jeg på sammenhet? Shatens 5 her, ja. Det er jo ikke noe bra bruk her, da. Men det er jo ganske stille. De har laget en mobfarm. Sånn, her stopper vannet. Sånn, her starter den igjen. Og her kommer det ut. Ok. Jeg tar litt gunpowder fra meg. Jeg tar og låner litt gunpowder fra meg. Jeg får sikkert masse av dere creeperne her, uansett. Så jeg tar og låner litt gunpowder. Jeg får sikkert masse etter hvert. Ok, skal se at nå skal vi ta oss og hoppe ned. Det vet du, fungerer i fjell, og så skal vi ta og komme oss tilbake. Nå som jeg faktisk tenker over det, så må jeg si tusen hjertelig takk for absolutt alle kommentarer, og absolutt all navn på dalen, og jeg fant en liten favoritt. Altså, Nordavind-dalen, det er genialt, men jeg fant min favoritt. Og det vart, skal vi se, kan jeg place på Sail Desert, ok, det er søtt opp, ok, det er gjort, ja. Men jeg fant det favorittmannet mitt, og det var ikke Fredrikstad, men Fredriksdal. Fredriksdal. Så hvis jeg bare sier Fredriksdal, så blir jeg Fredriksdal. Så det var jo egentlig ganske kult, det synes jeg var egentlig ganske kreativt, og ganske morro. Så derfor, dalen min nå, den med vegga rundt, den heter nå Fredriksdal. Dette skal nå bli min nye undergrunnsbase. Men jeg må sprenge ut litt her på siden og litt i midten under her og borti der. Og det trenger litt hjelp fra TNT, for det er noe jeg føler jeg ikke kan ta og bygge ut selv. For da føler jeg at det blir bare så stygt. Så jeg trenger litt hjelp fra TNT. Håper de ikke har disablet TNT, det håper jeg ikke. For da blir jeg veldig lei meg hvis de har også gjort det. Så vi skal ta og lage litt TNT nå. Trenger vi 1, 2, 3, 4, 5. Jeg trenger sikkert, skal vi se, 2, 4. Er det sand eller gunpowder? Jeg trenger 2 stacks av. Nei, 5 stacks av. Gunpowder her, og TNT bort sånn. Sånn var det, ok, supert. En stack med en TNT. Let's go, boy. Let's go, let's go. Nå skal vi ta og så eksplodere. Dette blir en liten episode av Dynamitt Fredrik. Ikke Dynamitt Harry, men Dynamitt Fredrik. For nå skal han ta og eksplodere litt, vet du. Så da blir det sånn, dun-dun-dun-dun, og så spørre, bum, ba-ba-bum, og så dun-dun-dun-dun, boom, boom, boom. Ja, liten fantasi det der. Nei, egentlig bare fartetyll, men det er jo egentlig knall. Ok, så, jeg må sikkert sette opp en liten eksplosjon her. En eksplosjon her, tror jeg, det tror jeg skal fungere ganske bra. Nå skulle jeg hatt en redstone torch, tenker jeg, men jeg tror det her fungerer. Hvis jeg eksplorer dem her nå, bare gjennom tåen her, så skal jeg nå klare å få en fin. Der ja, se her er akkurat som jeg ønsker å ha det også. Veldig, veldig bra. Du ser, der må vi ha, og sånn. Nå eksplorer jeg snart. Der ja. Ja, konge, det her blir jo kjempebra. Det her blir jo strålende. Skal vi se. Oi. Det var ikke meningen at. Ok, sånn da. Ok, nei, ok, ok, ok. Å, herregud. Nå eksplorer TNT-en min. Nei, jeg ville ha den blokken der. I want that block, man. Så, jeg kan heller ta og så tette jeg den her. Etter hvert. Så, nå må jeg bare ta og eksplodere deg, kompis. Beklager, men nå må du bare eksplodere. Nå må du ta og gi meg en fin. Ja, se her. Ikke dårlig. Ikke dårlig i det hele tatt. Ikke dårlig. Dette blir jo suverent. Der, og der. Mamma! Nå eksplodere jeg. Der vet du, supert. Genialt. Dette er jo supergenialt. Problemet her er at hvis jeg gjør noe feil her nå, så kan ikke jeg gjøre det om. Da er det, da blir det sånn her. Hvis jeg tar og legger den der, sånn og der, så skal han eksplorere alt det her. Så skal han eksplorere vekk til det her.
Der ja, der ja, konge, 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 konge. Dette blir så bra, folkens, dette blir så bra. Der, sånn. Og så, nei, ikke nede der, men den er grei. Der ja. Vi må fortsatt eksplore litt ned bortover der også. Og så bortover her. Det må vi ta oss og gjøre. Dette blir mye krutt, skal vi se, hvis vi gjør sånn. Der, ok, det fungerer ikke. Spring for livet, spring for livet, herregud. Ja, fungerer fjell. Trenger ikke å bekymre meg, for det her fungerer jo strålende. Men fortsatt så må det her eksplore litt unna. Den her synes jeg er litt for svær ennå. Og der. Og så til slutt. Så må vi sette litt krutt på den toppen der nå, så vi får en fin, fin, fin og vakker... base der. Sånn. Der. Åh. Au. Au. Og der. Da har vi gjort det. Kongebra. Det her, vet du, det her ser bra ut. Det her ser skikkelig lovende ut. Jeg tetter bare igjen det her uansett, da, så det kjente å bli kjempebra. Nå har jeg spurt deg veldig, veldig, veldig masse, ser jeg. Men det er ingenting å bry seg om. For jeg kan bare tette den sånn her, og da er det så godt som ny. Altså, dere ser ikke engang at det har vært masse eksplosjoner her. Han skjer ikke heller, vet du. Jeg kunne fått sånn en beacon og haze 2, så kunne jeg faktisk tatt og gjort det, men jeg føler at det her er den riktige måten. Så da blir det vel å begynne på det her neste episode. Jeg kjenner at jeg gleder meg allerede. Det her kommer til å bli så bra. Jeg gleder meg så masse til å få opp en fungerende base. Så absolutt. Så da, vet du, i episoden her så har vi gjort skikkelig spennende ting, altså. Det her, vet du, jeg hadde ikke trua på at vi kom til å finne sånn her. Så da, må jeg si tusen takk for episoden her. Det ble veldig kult om du kunne legge deg en tommel opp. Det ble veldig kult om du kunne legge deg en kommentar. Ta gjerne og klikk på abonner-knappen. Følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.